Nei. Ja, nå står du på søvn. Fy faen. Det er så dårlig spenn. Du er ikke sikker på! Nei. Jo. Wrong. Oi. Nei, stopp! Stopp! Du er ikke sikker på! Stopp! Du er sikker på. Brøsta gavet ifra. Nei, bekka ikke. Ser du at det bare kjører på den, så skjer det ingenting? Jo, det var en bekka. Nei. Nå føler han holdt det unna. Women don't fart. They poop. Du skal ha det kaoset. Jeg vet ikke hva som skjer. Ok, kan jeg, ass. Åja. Du sitter på en halv med det. Bare bli med, og så ligger du på siden. Det var funnet når du lå på sykkelen, så er det løft av. Havna du under der nå, da? Du lå ned oppe her. På en hel metal-greie, og det så ut som du skadet hodet skikkelig, så plutselig så du den opp her. Jeg fløg over begge der og olje-superen, og så la jeg ned i bakken. Oi! Bønne compilation. Ja! Jeg satt på sykken. Vent. Så vidt, hva? Helt klart å hoppe. Og så ringer du av. Ran og bryr seg. Oi! Hæ? Det var bedre skjeft. Oi! Det der går ikke. Eller? Brysten. On the spot. Jeg kjører bare bent fram, så tror jeg. Nå teleporterer du. Jeg dodger og slager ut. Lenge etterpå, at jeg... Hva?
Sitter jo på enda. Nei. De har alt med. Hva er du igjen? Jeg sitter på syke, ja. Du sa nei. Nei, sikkert opp på det her! Ja, jeg satt ikke på sykkel når du sa det, men... Vi må finne stoggen. Jeg kommer ikke opp sånn. Sorry. Nei, tre skal det ikke løfte på sykkel. Nei, jeg var ikke borte nå. Ni får bakom. Epic. Damn. Damn, damn, jo. Det er spennende, jo. Jeg fikk ikke kjøre. Der. Jeg skal opp på der. Nei, jeg skal ikke opp på der. Åh, du var så korean! Bare for rett opp, du. Og så fikk jeg cruising with players rett før jeg død. Hvor er det sykla? Tror jeg har kjørt mye. Starket den. Ja. Starket den, du gør er tom i røvig. Du sitter på henne. Sammenstøtt med en pil. Nei! Nei!
Ja. Quelqu'un me dit. Oh, nous serons plus hâte. Ja. Det er sånn brutale krasja med Hogwarts. Ja. Oi, bilder kommer rett opp tilbake. Kanskje din GTA er fucked up. Ja. Bare at du knapper. Du nærmere fuck opp GTA. Nei. Nei. Femme in the gang. Take on me.